ny junkyard unboxing haul. Veldig mange har spurt om jeg vet det kommer flere, og ja, nå kommer det en til. Og jeg fikk pakka for noen dager siden, men jeg har virkelig ikke hatt tid til å lage den. Fordi vi driver og puster opp, og rommet mitt har vært helt katastrofe, så ja. Men nå, endelig, skal vi se hva som er oppi. Jeg har dessverre åpnet allerede, men jeg har ikke sett på alt enda. Jeg kan starte med det jeg har sett på allerede, og prøvd faktisk. Fordi det var litt sånn krise når jeg drev å puste opp, og så hadde jeg klærne mine hos mamma, og så plutselig var jeg her, og så hadde jeg ikke noen klær å gå med, og så kom det, og så ja. Her er i hvert fall en t-skjorte fra Sweet Skdubs. Ok, jeg vet ikke hvordan man sier det. Den er i hvert fall en kul t-skjorte. Jeg var ikke helt fan av måten den satt på meg, men ellers så likte jeg den veldig godt. Den er fin med en jakke over i hvert fall. Ja. Og det var i størrelse ekstra små. Og så er det denne her, jakka fra Vans. Den likte jeg veldig godt, for den var sånn tett sittende, og jeg trenger flere av det, og jeg trenger liksom jakke, fordi jeg liker det veldig godt når det er en jakke, fordi jeg har liksom bare genser. Knekker den stolen nå? Det er en t-skjorte fra Adidas, som er ganske sånn baggy. Åh, den var så fin. Det er sånn mønster på en måte inni Adidasen der. Den var veldig fin. Og veldig behagelig stoff. Det her er i størrelsen... jeg tror det er størrelse ekstra små, så den er liksom veldig svær til å være den størrelsen. Men den var veldig deilig. Og for å sjekke alle priser, jeg vet ikke om dere husker på forrige gang, eller vet det sikkert, kanskje mange, så må dere klikke dere ned på linkene, som jeg legger ned i description-boksen. Der linker jeg til alle klærne, og så må dere klikke dere inn for å sjekke priser og sånn. Og det er en del salg på Junkyard nå, så jeg anbefaler å sjekke. Og så har jeg kjøpt meg en bag, eller en veske, jeg vet ikke helt hva jeg kan kalle det. Veskebag. Ikke gjør sånn da, bruk saks. Jeg driver og flytter frem og tilbake fra mamma og pappa, så tar jeg alltid med meg noen klær og sminker meg og sånn, så jeg liker å ha liksom en bag, og så var den her liksom, den var litt fin til å være en bag på en måte, for jeg har veldig mye sånne trenings-ish bagger som bare, ja, dere skjønner hva jeg mener, eller? Ja, den er bare enkelt svart, og så har den liksom litt lommer og sånn. Ja, det er en MyPack til liksom ikke dette. Ingen vet det, det har jeg ikke sagt enda. Ja, det er MyPack, merke. Ja. Og så er det i sports-BH fra det der Sweet Skin, jeg vet ikke hvordan man sier det, merke. Den er veldig spent på å prøve, for jeg har null pæring på om den passer, men det var ikke størrelse. Jeg tok størrelse small, og det ser ut som den kommer til å passe. Og jeg likte den veldig godt i farger og sånn. Fordi jeg har egentlig bare sånne enkle svarte og sånn, så det med at man har litt sånn farger, det likte jeg. Nei, og så denne gangen klarte jeg å bestille faktisk overdel, som jeg har lyst på. Forrige gang så ble det bare underdel. Og denne gangen så tok jeg også Calvin Klein. Jeg har ønsket meg det ganske lenge egentlig. Så jeg tenkte at nå var det en gyllen mulighet til å få meg det. Ok, den her så veldig liten ut. Hvorfor er den så liten? Ok, den så litt liten ut. Litt veldig liten ut, egentlig. Men vi får se når vi tar den på. Den står litt små, herregud. Og så er det en shorts. Den her var på salg, fordi de tømmer på en måte det som er sommerklær. Jeg vet ikke om jeg får lagt den til i description, eller liksom på priser og sånn, fordi det kan at den er borte siden den var på salg. Men det er jo bare å sjekke. Den ser i hvert fall sånn ut, og den virker veldig deilig, og jeg gleder meg veldig til å ha den på og prøve den, og ja, jeg elsker sånne stoffshortser, det er så deilig å gå i. Og så er det siste tingen, det forrige gang så kjøpte jeg, eller så valgte jeg også en fila-genser, den røde, og denne gang så tenkte jeg hvorfor ikke bare ta den i svart også, fordi jeg synes den er veldig kul, og jeg er ganske glad i svarte genser nå for tiden. Den likte jeg. Fathom, det er størrelse
ekstra small i de hettegenserne her, fordi at just når du går inn og sjekker klær, så står det liksom oftest modellen er 1,80 høy og bruker størrelse small. Da skjønner du at du må bruke ekstra small hvis du er 1,60 liksom. Så ja. Igjen, tusen takk til alle som faktisk klikket seg inn på linken i forrige video. Gjør det samme igjen, det støtter meg. Det gjør at jeg kan ha sånne videoer her oftere. Og ikke glem å følge Junkyard på Instagram, og følg også meg på Instagram hvis dere har lyst til det. Og beklager for at jeg er så veldig dårlig på å legge ut videoer og sånn nå i det siste, men det er bare fordi det er så sjukt mye skole. Vi har drivet og jeg har drivet og flyttet frem og tilbake, og bare alt, og så er jeg i praksis på skolen, så jeg liksom jobber på kveldstid og sånn, så det er så sjukt mye å gjøre, så jeg har liksom ikke hatt tid. Men jeg skal bli flinkere, jeg lover det, og selvfølgelig, jeg skal holde min avtale på 10,000, hvis det skjer, når det skjer, det skjer, det skal skje. Jeg tror jeg skal ha en room tour, en liten sånn omvisning på rommet mitt, fordi jeg har liksom fått nytt rom og sånn, men jeg må bli ferdig først, og jeg må rydde og sånn, det er jo kaos her. Så det kommer en romvideo, room tour, eller hva fader dere kaller det. Så ja. Takk til Junkyard som ville sponse meg en gang til, og takk til alle sammen som ser på videoene mine, og takk til alle sammen som gidder å klikke dere inn på linkene. Og vi snakkes. Jeg har veldig dårlig tid. Jeg føler jeg drikker cola i hver eneste video. Men nå må jeg ta sånn try-on da.